Takk skal du ha. Det var flott å se at det var så mye publikum, kjempeartig. Og det er vel mange av dere som aldri har sett en taekwondo-kamp før. Og i taekwondo så har vi utgangspunktet da, når de begynner å bli idrettsholdere, har hitt på en stund og er seniorutøvere, så er det knockout-regler. Det betyr at det er full kontakt. Du har lov til å sparke så hardt du vil i kroppen, og du har lov til å sparke så hardt du vil i hodet. Men da må du huske på at ofte så er det to utøvere som er like godt trent og har holdt på mange år med taekwondo. Så det er veldig lite skader og uheld når det er taekwondo-stevner. Nå kan jeg at vi får uheld her akkurat nå, men vi får se. I taekwondo så har vi ikke lov... Skal jeg si at jeg sparker? I taekwondo så har vi ikke lov til å sparke eller slå under beltet, altså under vesten. Vi har lov til å sparke og slå på vesten. Vi har ikke lov til å slå i ansiktet, men vi har lov til å sparke på hjelmen. Så er det sånn at vi får forskjellige poeng. Så etter det, vi skal og et av de vanligste sparkene i taekwondo er bare direkte fra bak her. Oi, sånn der. Det gir ett poeng. Altså, direkte inn gir ett poeng. Men så kan du få 2 poeng for spark mot maven. Men da er det spark som går rundt. Og lignende som det her, for eksempel. Det gir 2 poeng. Så har vi spark opp. Det gir 3 poeng. Så alle treff mot hodet gir 3 poeng. Så har vi hvis vi spinner rundt og treffer hodet, så får vi 4 poeng. Og da har vi hjørnedommere som sitter og trykker på knappene når at vi har hodespark, og så har taekwondo kommet så langt nå at vi har elektroniske vester. Det betyr at vestene reagerer selv når at rista treffer vesten. For det gir ikke poeng hvis at vi treffer bare med leggen, for eksempel. Da får vi ikke poeng. Rista må treffe vesten. Da får vi poeng, og dere registrerer nå på de nasjonale stevnene, og så registreres poengene selv, for da bruker det elektroniske vestene. Og det kan være veldig med kraft i et spark. Men samtidig så går det veldig på hurtighet og sånt, så ofte så er ikke sparkene så veldig hard. Og vi bruker også sammenligning for eksempel et helt stevne der det er 500 deltakere og sikkert 200 forskjellige kamper. Så det er mindre skader på taekwondo-stevne på 2 dager enn det på 1 fotballkamp. Og vi kan ikke sammenligne med bedriftsfotball, for eksempel. Det er jo livsfarlig forhold. Så det er veldig lite skader og ulykker i taekwondo. Så vesten og hjelmen. Og ikke lov å slå i ansiktet, ikke lov å sparke eller slå under beltet. Og vi har ikke lov til å holde i hverandre og sånn, ikke lov til å bryte. Det er en annen idrett. Det gikk bra?